Stavanger, the most beautiful city in Norge. Ja, været i Stavanger fortsetter omtrent sånn som det var i går. Kanskje litt mindre tordenvær da, men det skal være både regn og sol og tordenvær om hverandre. Ja, det er jo det de der små trikantene opp med solsymbolet indikerer. Det er lyn og torden og uvær. Spania, der stiger temperaturen litt, men det blir ikke for varmt i dag. Men i morgen så skal det vel kanskje bli litt unødvendig varmt. Ha en riktig, riktig god dag, uansett hvor i verden du er. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap, folk ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! For nå er det det ene brak! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heten skal folk ut og utlå fengsel til. Heten skal folk ut. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.